en liten dieselmotor en gang. På knappe T-bar. Hvis det lekker nå, da helsveiser vi. Hvordan gikk det? Nei, det gikk jo greit, sånn mye røyk og sånn, men jeg har ikke noe ladetrøkk. Nei. Det går jo som en moped enda. Ja. Så vi får se hvor... Hvor det blir da? Nei, det vel det der... De der V-bankklemmene, eller hva faen heter, det der hurtigklemmene. Ja. Så lekker som en sil. Det gjør nok det. Vi er med de to og bar ladetrøkket vi har. Se om vi finner de andre på de andre på veien. Ja. Men vi får lagt oss på døra til de andre, uansett vi. Ja da. Vi får se om vi finner noen. Før av det. GoPro-en her. Det er krom trekkbil. Bare få på det hengefestet på den der, så er det helt alt på Omega. Så fyll deg, for du kom bare midt i den verste tåkrøyken, så jeg så jo ingenting i det der. Så vi får se hva du kom ut av det, men. Ja, det blir nok bra. Vi har flere filmer å gå på vin, så. Ja, ja, ja. Da har vi en kjøring til, og den tror jeg vi hopper over. Ja. Og så bygger vi nye rør til nye trekkanterør, ja, hele veien.
Og så peller vi opp wastegaten. Ja. Den vi har i mellom turbanen, tror jeg. Se om den kanskje henger eller noe. Faen. Kjør ut den. Ja. Nei, for det funker ikke veldig bra nå. Nei. Det veldig. Lekker nå, da helsveiser vi. Da helsveiser vi, ja. Ja, alt. Da gidder jeg ikke de her o-ringene mer. Siste kjøringen for dagen. Nå får vi se om vi har fått litt mer trøkk nå. Ja, vi får. Vi bygger om Røregatten i kveld. Håper jeg finner ut av noe i hvert fall. Ja. Tror du ikke det? Jo, det tror jeg. Det er bra det. Jeg får gå bort mens jeg da. Så lenge var det? Ja. Greide en hel runde nesten. Nesten. Første sladd, så gjorde det rett da. Ja. Eller vi rakk vel egentlig ikke å sladde en gang. Jeg rakk ikke å teste på ladtrykk heller da. Vi kjørte ned lufttrykket noe jævlig nå siste runda, men det... Ikke hvis det ikke. Varme bedre. Ja. Så slipper vi å kjøre noe mer i dag, for nå er det jo så mye kø at det er bare drit i det. Så kjøringen er snart ferdig. Vi får bygge litt om da, og så får vi hele prøve igjen i morgen. Ja, prøve på det. Ja. Da var det endelig kvelden her på Gatebil. Fredagen er over. Så i dag har det vært en knalldag, egentlig. Knallfint vær og mye kjøring i forhold til Mantorp. Så her har vi jo kjørt ut... Ja, vi har jo kjørt ut seks dekk, eller? Og så par som vi vrengte av. Det var litt uheldig. Og så har vi jo slitet litt med turbotrøkk. Så jeg har bare ladet i mellom 1,7 og 2 bar. Som du sikkert hører da i bakgrunnen, så er karene i full gang og sveiser opp trøkkrør, nye trøkkrør. Så får vi bytte ut de hurtig... Faen, folk er dårlige til å kjøre bil, vet du. Hurtigklemmen og V-bandsklemmen og sånt nå. Så vi har en bitteliten service her. Bare så vidt det er.
Så bytta jeg ut alt på intercooleren og alt av rør og sånn. Så tenker jeg det blir helt supert, ja. Så da har jo, bilen går jo fortsatt bra da, selv om det er to bare trøkken. Ja. Drar jo fjerde gir i bremsesvingen uten noe problem med 265 Segnova. Og da er det bra temp i hjula og i asfalten, så det er bra med feste. Vi har jævlig mye feste, det har vi. Så de fleste vi ligger bak i svingen der, så ligger vi på full brems. Ja. Og det er moro. Det er gøy. Det viser at all denne forskningen på undersel har funket. Ja. Så vi får takke Holstallen for det, som har hjulpet oss i gang. Ja, takk for det. Ja. Vi begynte å skjønne litt mer av det. Absolutt. Og så har det jo vært sinnssykt mye publikum da, innom og handlet klær og sånt, og det er jo hjertelig moro. Det er det. Ja. Vi bare håper at dere som sitter og ser på YouTube og går inn på furlunddrifting.no og handler, at vi har råd til å fortsette med det her. Ja, det er jo en viktig bidrag å si til det. Ja, absolutt. Det er gull verdt også. At jeg er med å støtte deg litt. Og så er det jo moro her da, å se at folk går med de klærne. For det har blitt tøffe, har ikke det? De nye, med CD-monster på, så i morgen så er det jo Breislanden da. Så det blir moro, det blir jæklig moro. Ja. Så håper vi får litt ladrøk, og så får vi, blir det max attack i hele morgen. Null hemninger. Fy faen, rett i pølsepakka med en gang. Rekker faen ikke å få dem på grillen en gang, før jeg er inne. Hæ? Hæ? Fytt i helvet altså! Og rå genser her, på guttene. Hæ? Nei, dere da? Nei. Jo. Bort her nå. Det var et ærlig forsøk i hvert fall. Nå sponsorer jeg litt sånn at jeg råter diesel i morgen. Sånn at jeg får kjørt i morgen her. Hæ? Yeah.
prøvde å legge meg bak Henrik Bakken, men det var akkurat som å kjøre et såpestykke bak han da, for det lekker jo 10 liter med vann i hver eneste sving. Slanger eller? Nei, jeg vet hva faen. Jeg tror ikke pumpa går i det hele tatt. Nei. Hva gjør du med det da? Nei, vi får legge opp noen strøm. Det er kanskje sikringa. Ja, vi finner ikke noen sikring som går. Legge noen startkabler bak den. Ja. Så går den hele tiden. Ja. Eller så får vi ringe trikkene og høre om alle forslag. Nei da. Så det er moro. Det er fint vær og... Det er endelig kommet noen skyer som er litt behagelig å stå der med da. Det er varmt i dag. Ja, fint. Sikkert 30 varmegrader. Ja, det er det. Ja, det blir varmt i bilen. Det blir det. Ja. Så det er bra. Den motoren funker det dårlig på 3 bar, da. Den gjør det. Ja. Så vi burde finne ut av det. Men vi rekker jo ikke det før Breisland. Brærstadsvingen så røyk drivak selv. Ja. Så det viser jeg liksom ikke for oss i det hele tatt. Konkurranse, det er jo typisk det. Det er jo så flaks. Får du ikke en liten dieselmotor en gang? På knappe T-bar. Så har du kommet en helt fra Australia da, for å sitte på. Ja. Så det blir moro. Det blir gøy. Han får sitte på noe etterpå. Han satt på gatebiltaxen i sted, så jeg tenker han får seg en ny opplevelse. Det gjør han nok. Det blir nok litt annerledes det. Ja. Så det virker som at han er vant til fart.
Han hadde en bil med 1400 hjulhester ja. På veien. På veien. Så det er helt knall. Ja, det blir bra. Det blir bra. Are you ready for our trip? So ready, mate. Yeah. Let's go do this.
wonder you're so happy slamming it around. Yeah. Helt jævlig. Det er helt forferdelig. Jeg holder på å dø. Ja, fikk en liten tur ut på i dag da. Ja, ja. Vi har hatt et veldig, veldig bra rønn ute der. Ja. Jævlig aggressivt rønn. Det er bra. Så spesielt den der entryen, den håper jeg noen har på film. Ja. Det var helt sjukt. Da tror jeg var forbi 6 biler på utsida av banen. Ja. Så det er bra. Thank you.
begge hjula samtidig. Såpass? Det er bra det. Ja. Så det er helt rått. Det er bra. Det er første gang vi har fått det. Det er første gang. Så hun var kjempefornøyd. Ja. Hun hadde tenkt å bygge seg diesel-Mercedes nede i Kina. Ja. Først i Kina, så da det jo naturlig at hun må sitte på med oss. Det naturlig det da. Ja. Så det har vært... Nå vi jo ferdig. Vi får ta en liten oppdatering etterpå. Og så må jeg jo rette en stor takk mens jeg huset på det. Det er alle dere som har kjøpt klær. Det setter vi utrolig pris på. Ja. Det hjelper oss så ufattelig mye. Vi synes også det drittøft når dere går forbi gata her. Legger ut på Instagram når vi ser det på tribunen, for vi legger merke til det. Ja. Og det drittøft å se klærne våre. Det det. På veldig mange folk her. Vi har jo det er utsolgt for nesten alt. Det er helt rått. Det er bra det. Vi hadde jo en ny serie med t-skjort og genser her. CD-monster, borte. Ja. Hvite genser her, borte. Det er bare noen få ting vi har igjen. Det er bra det. Så når vi er hjemme og handler, det er moro også. At dere er med og støtter oss, det setter vi ufattelig stor pris på. Ja, det er bra. Dere er helt rå. Gave fra Kina. Gave fra Kina. Aner ikke hva det er. Veldig fint. Jeg har skarpe kanter her, da. Fysj! Det er orm! Et helt fantastisk helg og event. Gatebil har gjort en knalljobb. Det er beste gatebiltreff vi noen gang har vært på, tror jeg. Er det ikke det? Jo, det var bra i år. Ja, det har vært helt knall. Masse kjøring. Det eneste var bleisladden og sånn. Vi knakk en aksjel, men vi føler oss som vinner her uansett, for kom jo noen innom her i går. Du ser sikkert t-skjorta også. Ja. Så det er jo ekstremt stort for oss da, å bli invitert ned til Wallrace Ice i februar, ned til Spania. Så da blir den gamle diesel-Mercedesen som er bygd i et vognskjul i kveldet, sendt på lastbil ned til Spanien. Så det blir helt rått også. Det er stort å få bli invitert med på. Ja, det er moro. Ja, det er helt knall. Og i dag har vi hatt en kjempedag. Det var jo ikke så mye kjøring for driftline, men likevel så har vi jo fått kjørt en del. Så helgen har jo vært super vellykka. Reservemotoren står fortsatt i bussen. Har ikke vært tatt ut en gang. Trengte ikke å true med den en gang. Nei. Så nei, det her er knall. Det her er moro. Jeg håper at resten av sesongen også blir sånn.